hvis vi skal ha en sjanse I Aces-konkurransen, må vi få en oversikt over hva vi står overfor. Hva? Konkurranseoppsettet hemmelig? Stemmer! Før pleide deltakerne å gå ut om natten og sabotere flyene til konkurrentene før det store luftslaget. Skjønner. Så nå alt hemmelig, så ingen vet hvem de skal sabotere. Stemmer! Hør her, Sly. Du en god pilot, men vi har bare ett fly. Og det kommer til å være en hel haug med fly der oppe. Normalt ville jeg kommet med en sarkastisk bemerkning om hvor glad jeg for at du stoler på meg. Men, ærlig talt, det der dårlig odds. Men du kjenner meg. Alltid hypp på litt sabotasje. Godt å høre. Ok, oppsettet hemmelig for pilotene, men ikke for de som jobber med arrangementet. Har vi en mullvarp på innsiden? Vennen vår, Dimitri, innleid som sidekommentator under luftkampene. Han vet hvor oppsettet Du finner ham et eller annet sted I hotellobbyen. Men pass deg, hvis du begynner å slåss med andre piloter, blir vi disket. Ja visst, vi snille mot hverandre I dag, og I morgen skyter vi hverandre I fillebiter. Dimitri, rart å se deg her, visste ikke at du flyinteressert. Som et diskotek med mange lys, jeg mange fasetter. Det bare å glemme å forstå den mystiske Dimitri, mann. Bentley mente at du kanskje hadde en kopi av turneringsoppsettet til ACS, stemmer det? Og hvorfor skulle jeg gi den til deg, din lille dumme pelstart? Spørsmålstegnet uthevet, hvorfor? Vi vet begge to at du har tenkt å fortelle meg det. Du ville ikke møtte opp hvis du ikke ville snakke. Kom igjen. Å snakke med deg som å sette seg I den elektriske stol. Baronen har øyne, ører og knyttnever. Dimitri blir ferska, og alt går ad undas. Kom igjen, Dimitri. En mann som deg kan vel ta deg baronen? Du har den beste stilen av alle jeg kjenner. Stil? Sier du? Du har rett. Hvis jeg smartere klær, jeg smartere I hoved. Alt dreier seg om klær. Ok, jeg forteller om konkurranseoppsettet. Men da skylder du Dimitri en tjeneste, ok? En tjeneste? Dette ikke en liten tjeneste som vann fisken og mat blomsterne. Nei, man, dette en blodpakt av den gamle skolen, som på film. Seriøst! Ok, Dimitri, gi meg oppsettet, så skylder jeg deg en tjeneste. Der! Da har vi en avtale! Du finner det bak et av de smakløse maleriene I hangaren til den sorte baronen. Det ligger I en safe. Kryptert lås, hva? Jeg kjenner en som kan fikse det. Pass dere! Her kommer sjefen! Jeg ønsker herved mine høyt aktede kamerater velkommen til himmelvelvingen. Velkommen til årets ACES-konkurranse. Vi har lag fra hele verden. Kanada, Belgia, Ecuador, Island, Korea og mange flere. Og sist, men ikke minst, fjorårets nummer to, laget til Mugshot. Denne gangen skal vi lage sveitserost av dere. Vi vet at opp gjennom årene har enkelte laget drevet litt godlynt ekstra fiksing natten før konkurransen. Som da Kanada stjal fallskjermene til Ecuador. Eller da Island sagde understilling til Korea. Eller da Portugal puttet råttegift I kaffemaskinen til Mugshot. Ja da, det var veldig moro. Men I år det slutt. Dere kan reglene. Ingen går ut av hotellet etter solnedgang. Hvis vaktene mine ser dere ute, blir dere banket opp til dere bare så vidt I live. Uten unntak! Jeg vil ha fair play! Som I fjor og året før, jeg har bevis å velge kroppen. Jeg sier et ekstravagant og sprudlende farvel til alle piloter. Sov som gjess alle sammen. I morgen flyr dere som ørner! De låser ikke døra på hotellet. Det ikke som et fengsel. Men du hørte baronen. Det farlig ute. Du må
være forsiktig. Baronen har mange vakter, og det er langt opp til slottet. Jeg kommer meg ikke inn I hangaren til baronen når vindebroen oppe. Det må være en spake for å senke den på toppen av slottet et sted. Beklager, kompis, men du den beste klatreren. Psst, Sly. Hei, Sly. Sly, du der oppe? Nei, sorry. Bare banditene til baronen. Bruk bryteren som senker broen, så jeg kan komme meg opp. Beklager, Bentley. Ingen bryter her. Men det må være en bryter. Jeg kan ikke komme meg inn I hangaren herfra. Vent litt. Jeg har en idé. Den faller! Primitivt, men effektivt. Takk! Ikke noe prob. Se deg senere. Opplysningene fra Dimitri stemmer konkurranseoppsettet bak et av maleriene I hangaren. Hør dere alle sammen! I morgen en stor dag. Den første runden I ACES-konkurransen bare 12 timer. Alle har gjort en super jobb med forberedelsene til arrangementet. I år får vi de beste luftkampene I historien. Men jeg kan ikke ha sagt det tydelig nok. Jeg må vinne! Dere alle leid inn for at jeg skal vinne. Hvis det utenkelig skjer, Jeg taper, kommer jeg til å sparke hver enkelt av dere og skaffe meg nye ansatte. Særlighet. Ser ut som partyløvene fra Island har sovnet allerede. På tide å låne en vikinghjelm. Hva trenger du meg til? Forslag til å dirke og plåse noe stjerne en greie. Dette ømtålige saker. Vi prøver å få Island beskyldt for noe de ikke har gjort. Hvis det tegn til at døra har blitt brutt opp, kan folk komme til å tro at de uskyldige. Yes! Du blitt sleip, Måre. Så, hvordan skal vi komme oss inn? Det noen kloakrør under byen som forbundet med ventilasjonssystemet til hotellet. Sly har skaffet en flåte til turen, men vær forsiktig. Andre piloter har laget trøbbel der nede før, og baronen har sikkert organisert vakthold. Får jeg lov til å ro båt? Nautisk! Spak til å styre flåten. Trykk på X-knappen for å ro fremover, og firkantknappen for å ro bakover. Thank you.
deg til ventilasjonssystemet på hotellet. Murray, du passer båten. Pass på så du ikke vekker disse gutta. De en paranoid gjeng og har sikkert satt opp noen primitive alarmer. Hei, Lars. Har du nøklene til rommet? Tja, vent litt. Ikke der. Har ikke du det? Bra jobba! Dra tilbake til Murray og flåten. Nei, det du som ansvarlig her. Kompis, din tilporten flyttet seg. Vi må rømme gjennom en annen tunnel. Men slapp av! Murray har overnaturlig retningssans! Bra jobba. Det var subtil roing. Murray var alltid vært subtil. Ja. Kan du plante hjelmen på det belgiske flyet? Ja, kamerat! Her kommer gartneren! Kroppen min! Stemmer. Du må krølle deg sammen til en ball for å komme deg under laserne. Greit! Du må lade opp balltrikset for å ta knekken på ankrene. Gjør deg til en ball og trykk fort på firkantknappen for å bygge opp kraft, og så slår du til. Bra jobba! Plant vikinghjelmen, så kommer belgierne garantert til å legge skylda på Island. Solid.
Murray! Jeg har jobbet med å sette opp sikkerhetssystemene I hangaren, og jeg snart ferdig. Dessverre har internettkompisen min, Penelope, hørt rykter om at et rivaliserende lag kommer til å prøve å ødelegge flyet vårt. Urokråker på vei hit! Det hadde vært supert om du kunne stå vakt mens jeg gjør ferdig sikkerhetssystemene. Slapp av her, smarte Per! Du trygg med nevene mine som på vakt! Hallo, troglodytter! Dere trodde vi ikke hadde glemt Mesa City. Hvis dere la meg smasje flyet deres, kan vi si vi skulds. Du og hvilken her, onkel Teit? Her? Ja. Ok, gutter. Vis hva jeg betaler dere for. Ta dem! Murray, du kan ikke skade Mugshot med nevene. Frøbryteren min I hangaren. Grill den rosa kjøttpølsa for å drepe meg! Din lettvekter! Du død, drittunge! Kom igjen! Jeg en murvegg! yes! Men dette ikke over feiten. Jeg skal ta deg. Dette bare begynnelsen på en skikkelig dårlig dag. Mugshot kom ikke med tomme trusler. Jeg får inn flere fiender I kloakken på vei mot der du Heldigvis sikkerhetssystemene nesten ferdige. Jeg skal bare gjøre en kjapp test. Jeg kan bytte mellom datamaskinene med venstre analoge spak. Nå tester vi sikkerhetssystemet. Trykker du på trekantknappen, sirkelknappen, X-knappen eller firkantknappen, kan jeg aktivere fellene I kloakken som valgt. Det ser ut til at de trenger noen sekunder på å lade seg opp igjen. De virker vist helt perfekt. Akkurat I tide. Murray, her kommer de. Hvis noen kommer seg gjennom fellene, må du ta dem. Ok, Cooper fordi jeg trygt som et baby I hangarbuggen sin. Stoppet den gjengen, Murray. Men det ser ut til at det flere på vei. Og de har sprengstoff! Thank you.
Mugshot trenger mye mer enn muskler for å skremme oss! Ser ut til at han har muskler og bomber. Kanskje på tide med forsterkninger? Håper hun følger med på ham-frekvensen? Penelope, hører du meg? Er du der? Jeg hører, Bentley. Dette var litt pinlig å treffe deg på ordentlig. Men hangaren din blir angrepet av forrædere som har gått over til den sorte baronen. Slapp av. De æreløse svikerne skal ikke få skadet flyet deres. Virker det fjernstyrte helikopteret? Jep. Det allerede i lufta. Du litt av en kvinne. Vent da. Bare se på hjemmesiden min. Slapp av, Bentley. Jeg holder de forræderiske vaktene unna hangaren din. Nei! Jeg har installert en Jango 86, og har ikke lest bruksanvisningen enda. Kjenner du til den? Ja da! Bare trykk på X-knappen, så går kabelen ned og tar tak i motstanderne. Bruk pilen til å finne fiendene. Bruk R1-knappen til å sparke i gang rakettene og dra ting opp fra bakken. Bra! Jeg skal lære svinepelsen å ikke selge seg til baronen. Noen av fiendene må du ta et par ganger. Boost i en retning for å få maks kraft. Trekk i kabelen og snu deg og boost i den andre retningen. Jep, disse gutta tunge. Penelope, ser ut til at det kommer tanks. De kan gjøre stor skade på hangaren din. Bruk pilen til å finne ut hvor de Den god. Tanksene tunge. Du må booste frem og tilbake flere ganger. Han var ikke så vanskelig. Håper du ikke høydeskrekk? Sjåføren gal veibeskrivelse, så han kommer til å kjøre i ring i timevis. Du må komme deg inn i lastebilen, stjele skulpturen og plante bevis som tyder på at belgierne står bak. Bra tenkt! Island kommer ikke til å skyte på meg hvis de tror belgierne stjal lykkeisklumpen deres. Det var tanken. Det første du må gjøre å stjele et av de offisielle belgiske lommetørklene med gullblonder. Murray går inn og får en av de digre belgierne til å le. Selv om de notoriske steinansikter, så stjeler jeg lommetørkle. Jeg tror vi må satse på Guru for å komme oss inn i lastebilen.
Han kan bruke hodene til vaktene til å slå inn baklemmen. Ok, jeg passer på at han på plass. Ok, Murray, mener ikke å mase, men du må finne en belgisk pilot og få han til å le så høyt at Bentley kan gjøre greia si. Dette blir ikke lett. Heisan, belgiske flymann! Liker du komedie? Tror det på tide for en surfjes som smiler litt, eller hør? Baron liksom sånn. Jeg digger å fly. Ikke gjør dette, ikke gjør det. Hør på meg. Barten min er skikkelig macho. Ganske teit, hæ? Hvorfor gikk hanekyllingen til Buskerud? Fordi den ville til Hønefoss. Skjønner du? Hønefoss, ikke sant? Hanekylling, skjønner du? Noen gang sett noen putte en neve i kjeften? Ha-ha! Ha! Neven er for... Hjelp! Ok, Bentley. Nå gjelder det. Stjel lommetørklet mens belgeren ler. Ellers merker han at du fisker opp fra lommen. Bra jobba. Møt meg utenfor med varene. Nå avhenger alt av guru. Men vi kommer aldri til å greie å stjele iskulpturen hvis ikke vi kommer oss inn i lastebilen. Enig. Baklemmen nok et svagt punkt. Ja, jøss. Vaktene syns sikkert det greit at du bruker hodene deres som rambok på baklemmen. Bentley har satt en markør på lastebilen. Den kan bli god å ha. Bilen kjører ganske fort. Hey Sly, din tur. Du må løpe fort for å ta den igjen, men det skulle være lett å hoppe inn gjennom taket. Ok, nå eller aldri. Bryt opp safen. Ikke for å stresse deg, men jeg tror sjåføren har funnet hvor han skal. Du har dårlig tid. Bra jobba. Islendingene kommer til å legge skylda på Belgia. Det blir nok litt av en luftkamp i morgen. Ok, folkens. Da vi klare til semifinalen. Når Sly kommer til hangaren, gjør vi klar flyet og gjør oss klar til konkurransen. Gjør deg klar, Sly. Snart er det semifinale. Følg med, Sly! Island og Belgia kommer til å ta knekken på hverandre der oppe. Men du er likevel i mindretall. Slapp av, mamma. Dette går bra. Det er på himmelen! Semifinalen mellom Island
Salad. På tide å ta seg av Mugshot. Vi kan ikke risikere at han skyter ned baronen før finalen. For ikke å nevne at han fortjener litt tyn for det han gjorde med hangaren vår. Ja, det sant. Siden angrepet til Mugshot har baronen fulgt med på ham. Vi kan ikke slåss mot ham i all offentlighet. Da kan vi bli disket. Heldigvis politibetjent Fox ute og leter etter oss. Skjønner. Vi setter dem opp mot hverandre. Mugshot tross alt en ettersøkt kriminell. Carmelita greier nok ikke å stå imot. Det eneste jeg bekymret for, Fox selv. Nei, ikke bry deg om henne. Hun klarer seg fint mot en idiot som Mugshot. Ok, jeg kommer i slåsskamp med Mugshot og får ham til å møte meg på torget. Det bra. Jeg tiltrekker meg Carmelitas oppmerksomhet og fører henne til samme sted. Den god. Jeg må bare si det, Bentley. Dette en skikkelig slei plan. Åh, takk. Jeg litt stolt, egentlig. Si på meg siden det som skjedde i hangaren. Kanskje du vil ta ut litt frustrasjon, men aldri så liten slåsskamp med meg på torget? Nei, gutt. Jeg ble observert. Og det vil ikke føles riktig å banke livskiten ut av en brilleslange i rullestol. Jeg blir helt svimmel av ånden din. Pusser du tenner med kloakk før du legger deg, eller? Nesten riktig. En herlig rotten bismak i ånden. Gi meg en egen personlig touch. Hører du hva jeg sier i det hele tatt? Eller du for dum til å forstå ordene som kommer inn gjennom øregangene? Hæ? Hva en øregang? Snakk så jeg forstår deg. Morra di en dystekjæring. Med flere kjærester enn alfahannen i en apeflokk. Ingen snakker sånn om morra mi, hører du? Ok, lille krypdyr. Ser ut som du skal få deg en skikkelig omgang. Torge! 5 minutter. Ikke kom for sent. Ok, Sly. Mugshot på vei ut. Finn politibetjent Fox og vis vei tilbake til torget. Hei, frøken Fox! Fremdeles ute etter en date? Stå stille! Jeg kan se deg skikkelig! Thank you.
Kom igjen, Sly. Løper du? Møt meg som en mann. Kødder du med meg? Den lille slampen skal få. Hei! Ikke du den purkehurpa som tok meg i Mesa City? Mugshot alias To Gunner Tony alias Tjukk i huet Mugshot. 2,40 høy, veier 162 kilo, ettersøkt i 7 land med 13 arrestordre hengende over seg. Og jo da, jeg purkehurpa som tok deg i Mesa City. Vel, smarten! Smarta! Vi får prøve deg igjen! Det min plikt å sette deg i buret. Jeg liker å få tøffinger til å gråte, som de dumme babyene de egentlig er. Jeg ikke noe dum baby! Mamma, det deg? Beklager, jeg visste ikke det var dine. Det kommer til å ta hele natta å arrestere denne fjumpen. Ja, ja. Cooper gjør vel ikke noe ennå. Exemplar av Lupus Gigantormus. Bare så jeg har forstått det. Du planlegger å følge etter den greia, bedøve den, og så bruke guru og beiste for å ta knekken på vaktene? En meget enkel plan, og ikke minst vanntett. Ved å kanalisere de ødeleggende kreftene til den blodtørstige skapningen, skulle vi kunne desimere gjengen til baronen. Noe som betyr færre fiendtlige piloter i finalen. Jeg helt for å ha bedre odds, men... Ærlig talt, dette virker litt risikabelt. Neida! Jeg har modifisert bedøvelsespillene med store doser stinkdyrbalsam. Noe som skulle være tilstrekkelig til å få beiste i kne. Hvis ikke han får ferten av meg, da. Ja vel, det høres greit ut. Du holder et stykke unna og fyrer løs. Vel, pilene blitt ganske tunge. Så jeg må vel snike meg opp bak ham og, skyte ikke lenger unna enn et par meter. Meter? Slutt å skremme meg! Få guru opp på kikkertkommunikatoren! Etter at jeg har bedøvet ulven, alt opp til deg. Favara, Hoja! Åh, takk, guru. Du kan få sagt det. Sammen begynner å virke. Han sovner snart. Guru, nå det din tur. Du skulle kunne kontrollere kjempeulven nå som han sover. Pløy ned skurkene! Come on.
har vi enda bedre sjanse I finalen. Det enkelt. Hele systemet bundet sammen med dataknutepunkter som kontrollerer energien som lages av vindmøllene. Det sant? Kommer all energien fra vindmøller? Jeg trodde de bare var til pynt. Kontrollpunktene en annen historie. Hvordan kommer du deg opp? Det ganske høyt. Turbostolen min har en ekstra etterbrenner. Dette blir ikke noe problem. Gjør deg klar, datamaskin! Jeg nådeløs! Det var bra jeg har lagt hackerkode på høyre analoge spak. Datastrømmen ser kryptert ut. Ser ut til at jeg må flytte den runde låsekoden. Endelig litt utfordring! Et offer for min digitale kung fu! Ja-cha-cha! Kom igjen, din spjæring! Knel for mesteren! Virker som det kommer til å gi litt motstand denne gangen. Et digitalt svart hull. Jeg må hacke meg rundt nok en terminal. Terminert! Slapp av, lille venn. Dette blir kort og smertefritt. Supert! Da var det kontrolltårnet. Når jeg har hacket meg gjennom, systemet mitt. Du må bruke etterbrenneren for å komme deg bort til datamaskinen. Hopp så langt... Aha! Den siste motstanderen! De har spart den største koden til slutt. Skal vi se. Yes! Jeg har full tilgang! Vent! Koden ustabil. Alt går fortere. Vindmøller som kastestjerner? Denne bøggen kan komme godt med. Salad!
Strålende! Da er vi klare for B-finalen. Mens de slåss, kommer ingen til å merke om du plasserer oppsporingsutstyr i helikopterne. Høres greit nok ut. Hvor har du fått dem fra? De ser litt rare ut. Beste jeg greide på kort varsel. Og de er følsomme for store høydeendringer. Du må gjøre jobben unna høyt oppe, ellers er løpet kjørt. Skulle gå greit. Tar du knekken på ham, er konkurransen over. Og vær forsiktig med gassen. Den har hengt seg litt i det siste. Jeg greier meg. Ser deg etterpå. Jeg har trent boksing i 10 år. Pugilisme er min lidenskap.
Hvis du slåss like bra som du flyr, blir dette kortvarig. Hangar! Slåss! Forsvar, sjefen! I open with joy.